Kapittel 1. Den gamle mannen og gutten. Det var en gang en gammel mann som het Santiago. Han var en fisker, og han bodde i en liten hytte ved havet. Hver dag dro han ut i båten sin for å fiske, men nå hadde han ikke fanget noen fisk på 84 dager. Folk i landsbyen begynte å si at han var uheldig. De trodde han hadde mistet flaksen sin. Den gamle mannen hadde en venn som het Manolin. Manolin var en ung gutt, og han hadde vært lærlingen til Santiago i mange år. Manolin lærte å fiske av den gamle mannen, og han hjalp ham med båten. De to var gode venner, og de likte å snakke sammen. Men foreldrene til Manolin sa at han ikke kunne fiske med Santiago lenger. De sa at Santiago var uheldig, og at Manolin skulle fiske med en annen båt. Selv om Manolin nå fisker med andre, kom han alltid for å besøke Santiago etter fisketuren. En kveld kom Manolin til hytten til Santiago. Han hadde med seg litt mat, brød og ris. Den gamle mannen smilte til gutten. «Har du fanget noen fisk i dag?» spurte Santiago. «Ja, vi fanget 3 store fisker», sa Manolin. «Men jeg liker bedre å fiske med deg.» «Du må fiske med de andre», sa Santiago. «Foreldrene dine vil det.» «Ja, men jeg liker å være her med deg», svarte Manolin. De satte seg ned og spiste sammen. Den gamle mannen fortalte historier om havet, om de store fiskene han fanget før, og om den gangen han seilte til Afrika da han var ung. «Jeg har sett løver på stranden i Afrika», sa Santiago. «Jeg drømmer om dem noen ganger.» Manolin lyttet med store øyne. Han likte å høre historiene til den gamle mannen. Han drømte også om å reise og fiske på Storehavet en dag. «Vil du dra ut igjen i morgen?» spurte Manolin. «Ja», svarte Santiago. «Jeg skal dra langt ut, lenger enn før. Jeg skal finne en stor fisk.» «Jeg tror på deg», sa Manolin. «Du er den beste fiskeren jeg kjenner.» «Du er en god gutt», sa Santiago og klappet Manolin på hodet. «Vi får se hva morgendagen bringer.» Gutten hjalp den gamle mannen med å rydde opp. De snakket litt mer, og så gikk Manolin hjem. Santiago ble sittende alene og så ut på havet. Det var mørkt, og stjernene lyste på himmelen. Han visste at det ville bli en lang dag i morgen, men han gledet seg. «Jeg skal finne en stor fisk», sa han stille til seg selv. «En fisk som vil være verdt alt arbeidet.» Den gamle mannen la seg på sengen sin og lukket øynene. Han sovnet raskt, og han drømte om løvet på stranden i Afrika. Kapittel 2. Forberedelsene til reisen. Neste morgen våknet Santiago tidlig, før solen sto opp. Det var fortsatt mørkt ute, og luften var kjølig. Han følte seg sterk og full av energi. I dag skulle han dra lenger ut på havet enn før. Santiago gikk ut av hytten sin og satte seg på en liten krakk utenfor. Havet var stille, og han kunne høre bølgene slå forsiktig mot stranden.
Han tenkte på løvene han drømte om i natt. For ham var løvene et symbol på styrke og mot. Manolin kom løpende med kaffe til Santiago. Gutten smilte og ga koppen til den gamle mannen. «God morgen», sa Manolin. «Er du klar til å dra ut i dag?» «Ja», svarte Santiago og tok en slurk av kaffen. «I dag skal jeg finne fisken som vi har ventet på.» «Jeg ønsker at jeg kunne bli med deg», sa Manolin trist. «Men jeg må fiske med de andre i dag også.» «Det er greit», sa Santiago. «Du må høre på foreldrene dine. Men du kan hjelpe meg med båten før du drar.» De to gikk ned til stranden. Båten til Santiago lå klar, med fiskekroker, liner og agn som han hadde gjort i stand kvelden før. Manolin hjalp til med å løfte de tunge tauene og sette agnet på plass. «Du har sterke hender nå», sa Santiago med et smil. «Du blir en god fisker, akkurat som din far.» «Det er fordi du har lært meg alt jeg vet», svarte Manolin stolt. De sto en stund i stillhet og så på havet. Santiago visste at det ville bli en lang dag, men han følte seg klar. «Når jeg kommer tilbake, skal jeg fortelle deg om fisken jeg fanger», sa Santiago. «Jeg gleder meg til å høre om det», svarte Manolin. «Jeg skal tenke på deg hele dagen.» Santiago nikket, takknemlig for støtten. Han klappet gutten på skulderen før han satte seg i båten. Han tok tak i årene og begynte å ro. Det var tungt arbeid, men Santiago var sterk, og han likte følelsen av å jobbe med kroppen. Sakte, men sikkert, beveget båten seg lenger og lenger ut på havet. Manolin sto igjen på stranden og vinket farvel. Han håpet at den gamle mannen ville fange en stor fisk i dag. Han visste hvor mye det betydde for Santiago. Santiago rodde i flere timer, helt til han ikke kunne se landsbyen lenger. Han var nå alene på det åpne havet. Han visste at det var her de store fiskene holdt til, langt borte fra andre båter. «Dette er dagen», sa han høyt til seg selv. «Jeg kan føle det. I dag skal jeg fange en stor fisk.» Han gjorde klar fiskeliner og satte på agnene nøye. Han visste at det krevde tålmodighet og konsentrasjon å fange de største fiskene. Havet var rolig, og solen begynte å stige opp over horisonten, og malte himmelen i vakre farger av rosa og oransje. Santiago kjente en sterk følelse av håp. Selv om han var gammel og hadde hatt mange dårlige dager, trodde han fortsatt på at lykken ville snu. Han følte seg som en ung mann igjen. Kapittel 3. Kampen mot fisken. Santiago hadde rodd langt ut på havet. Han var alene nå, langt borte fra andre fiskere. Det var bare ham og det store, åpne havet. Solen steg høyere på himmelen, og varmen begynte å bli sterk. Den gamle mannen følte svetten renne nedover ryggen, men han stoppet ikke. Han var fokusert. Santiago så på fiskelinen. Han hadde flere liner i vannet, alle med agn.
Han visste at han var på et sted hvor de store fiskene pleide å være. Plutselig strammet en av linene seg. Den gamle mannen holdt pusten. Der er den, hvisket han. Han kjente en sterk kraft trekke i linjen. Dette var ikke en liten fisk. Dette var noe stort, noe kraftig. Santiago grep linjen med begge hender. Han kunne kjenne fisken bevege seg under vannet, dypere og dypere. Det var en marlin, en stor og sterk fisk. Han visste at dette kom til å bli en kamp, kanskje den største kampen han hadde hatt på mange år. Jeg har deg nå, sa han høyt. Jeg skal ikke gi slipp. Først trakk fisken hardt, så hardt at linjen kuttet inn i hendene til Santiago. Men den gamle mannen holdt fast. Han lot fisken dra båten i flere timer. Santiago visste at han ikke kunne tvinge fisken opp med en gang. Han måtte være tålmodig og vente på at fisken ble sliten. Solen skinte sterkt, og Santiago følte seg sliten, men han lot ikke det stoppe ham. Jeg er fortsatt sterk, sa han til seg selv. Jeg skal vise deg at jeg ikke gir opp. Fiskens styrke overrasket ham. Den trakk båten lenger ut på havet, langt vekk fra der Santiago startet. Timer gikk, og Santiago begynte å bli sulten. Han tok litt vann fra flasken sin og spiste et lite stykke brød. Jeg må være sterk, sa han stille. Hvis jeg blir svak, vil fisken vinne. Han kjente smerten i ryggen og armene. Linjen hadde kuttet dype merker i hendene hans, og det blødde litt. Santiago bare lo. Du er en sterk fisk, sa han. Men jeg er også sterk. Vi får se hvem som vinner til slutt. Da natten kom, hadde Santiago fortsatt ikke gitt opp. Han satt der, i mørket, med linjen i hendene. Han kunne føle fisken under vannet, den svømte sakte nå, men den var ikke ferdig. Jeg har ventet på deg hele livet, sa han til fisken. Jeg skal ikke gi slipp nå. Santiago tenkte på Manolin. Jeg skulle ønske at gutten var her nå, sa han til seg selv. Han ville sett hvor sterk jeg er. Han ville vært stolt. Natten var kald, men Santiago følte seg varm på innsiden. Han visste at han hadde møtt sin store utfordring, og han var klar til å kjempe til siste slutt. Kapittel 4. Seieren og prisen. Santiago var stolt og sliten. Han hadde fanget den største fisken han noen gang hadde sett. Den var så stor at han ikke kunne få den inn i båten, så han bandt fisken fast til siden. Nå skulle han ro tilbake til landsbyen, men han visste at det ville bli en lang tur. Santiago begynte å ro sakte. Solen var høy på himmelen, og han kjente varmen brenne på ryggen. Armene hans var vonde, og hendene blødde etter kampen med fisken. Men han brydde seg ikke om smerten. Vi gjorde det, sa han til fisken. Du var en sterk motstander, men nå er du min. Jeg skal vise deg frem til alle i landsbyen. De kommer til å se hvor stor og vakker du er.
men mens Santiago rodde hjemover, begynte han å se mørke skygger under vannet. Han visste hva det var, haier. Den første haien som kom var stor og rask. Den angrep fisken og rev av en stor bit av kjøttet. Santiago ble sint. Han kunne ikke la haiene spise fisken han hadde kjempet så hardt for å fange. Han grep harpunen sin og kastet den mot haien. Harpunen traff, og haien vred seg i smerte før den sank ned i dypet. Santiago visste at blodet ville tiltrekke flere haier. «Jeg skal kjempe», sa han til seg selv. «Jeg skal ikke gi opp». Flere haier kom, en etter en. Santiago kjempet mot dem med alt han hadde. Han stakk dem med harpunen og slo dem med årer. Han var trøtt og svak, men han nektet å la fisken bli spist opp. Haiene rev av kjøttet og svømte bort med biter av fisken. Santiago følte seg maktesløs. Han visste at han ikke kunne vinne denne kampen. Han hadde ingen harpun igjen, bare en kniv. «Jeg er bare en mann», sa han høyt. «Jeg kan ikke kjempe mot alle haiene i havet». Han kjempet videre så lenge han kunne. Men til slutt var han helt utmattet. Kniven knakk, og han hadde ikke noe våpen igjen. Da solen begynte å gå ned, var det bare et stort skjelett igjen av fisken. Santiago kjente en dyp sorg, men også en ro. «Jeg har tapt», sa han stille til seg selv. «Men jeg kjempet til slutten». Han satte seg ned i båten og roet sakte mot land. Armene hans var svake, og kroppen verke. Natten kom, og stjernene lyste på himmelen. Havet var stille igjen, som om det prøvde å trøste den gamle mannen. Santiago så opp på stjernene og tenkte på løvene han pleide å drømme om. Løver som løp langs stranden, sterke og frie. «Jeg er som en løve», tenkte han. «Selv om jeg er gammel, har jeg kjempet med mot». Santiago kom tilbake til stranden sent om natten. Det var mørkt, og ingen var ute. Han bandt båten fast og gikk sakte mot hytten sin. Han var så sliten at han nesten ikke klarte å gå. Før han la seg, kastet han et siste blikk på fiskeskjelettet som lå ved siden av båten. Det var enormt, lengre enn båten selv. Han visste at folk ville se det og forstå hvor stor fisken hadde vært. Den gamle mannen sank ned på sengen sin og lukket øynene. Han sovnet raskt, utmattet etter den lange kampen. Han drømte om løvene igjen, løvene som løp og lekte på stranden. Kapittel 5. Tilbake til landsbyen. Santiago våknet neste morgen tidlig, da solen så vidt begynte å stige opp over horisonten. Kroppen hans var stiv og vond etter den lange kampen, men han klarte å reise seg sakte fra sengen. Han så ut av hytten mot stranden og båten sin. Der lå fiskeskjelettet, stort og hvitt, med bare bein igjen. Det så nesten ut som et monument, et bevis på hans kamp mot havet. Mens han sto og så på skjelettet, kom Manolin løpende. Gutten hadde ventet på den gamle mannen hele natten. «Gamle mann,
ropte Manolin, med tårer i øynene. Jeg var så redd for deg. Jeg trodde du aldri skulle komme tilbake. Santiago smilte svakt og strøk hånden sin over hodet til gutten. Jeg kom tilbake, sa han stille. Men jeg mistet fisken. Haiene tok den. Manolin så på fiskeskjelettet ved båten. Det var enormt, mye større enn noe han hadde sett før. Men se på dette skjelettet, sa han. Dette var en stor fisk, kanskje den største i hele havet. Du vant kampen, gamle mann. Santiago ristet på hodet. Jeg vant ikke, sa han. Fisken er borte. Alt som er igjen er skjelettet. Nei, svarte Manolin bestemt. Du tapte ikke. Du kjempet mot noe stort, og du ga aldri opp. Det er det som betyr noe. Mens morgenen gikk, begynte folk i landsbyen å komme ned til stranden. De så skjelettet ved båten og ble stående i stillhet. Ingen hadde noen gang sett en fisk så stor. Mange forstod at Santiago hadde kjempet hardt mot haiene for å få fisken hjem. Det var en stor fisk, sa en av fiskerne. Han er en dyktig fisker, selv om han er gammel. Noen av de yngre fiskerne som tidligere hadde ledd av Santiago, sto nå stille og så på skjelettet med respekt. Manolin hjalp Santiago med å gå tilbake til hytten. Den gamle mannen var svak, og beina hans skalv, men han holdt hodet høyt. Du skal ikke fiske alene lenger, sa Manolin bestemt. Fra nå av skal jeg alltid fiske med deg. Men hva med de andre båtene? Spurte Santiago. De har mer suksess. Jeg vil heller fiske med deg, sa gutten. Du har lært meg alt jeg vet, og du er den beste fiskeren i hele landsbyen. Santiago smilte til Manolin. Du er en god gutt, sa han. Vi skal fiske sammen igjen. Kanskje vi finner en ny stor fisk en dag. Manolin gikk for å hente kaffe og mat til Santiago. Den gamle mannen satte seg ned på sengen og lukket øynene. Han var så trøtt at han knapt klarte å holde seg våken. Santiago sovnet raskt, og igjen drømte han om løver på stranden i Afrika. De var sterke og frie, og de løp langs vannkanten. I drømmene følte han seg ung igjen, som om han hadde hele livet foran seg. Manolin kom tilbake med kaffe, men han ville ikke vekke den gamle mannen. Han så på Santiago som sov og tenkte på hvor sterk og modig han var, selv om han var gammel. Manolin visste at han alltid ville huske denne dagen, og at han alltid ville være ved Santiagos side. Den gamle mannen hadde kjempet en stor kamp, og selv om han ikke hadde fått fisken hjem, hadde han vist hva det betyr å aldri gi opp. Han var kanskje alene på havet, men han hadde aldri følt seg helt ensom. Han hadde havet, minnene sine, og han hadde Manolin, som trodde på ham uansett hva. Santiago sov dypt, og i drømmen løp løvene videre. De var sterke, akkurat som ham. Takk for at du så på. Hvis du likte videoen, husk å like videoen for å hjelpe oss å nå flere.
Legg igjen en kommentar, vi elsker å høre hva du synes. Del videoen med venner som vil lære norsk. Vi ses i neste video.